verdensmester i luftgitar. Her kommer etter mange mening verdensmester i ordentlig gitar. Ta imot Ronny Løsekre. Spiller du luftgitar noen gang? Nei, jeg spiller ordentlig gitar. Jeg spilte litt luftgitar når jeg var 12 år. Etter det så har jeg bare... Ja. Men du, fortell, altså, det er jo faktisk riktig at i heavy rock-miljø så er du en av de man mener kan være verdens beste gitarist. Det er ikke mine ord, men jeg har nå en egen kult rundt omkring i verden som mener det, på noen hundre tusener. Men er det noe man... er det konkurranse om det? Blant de store gitaristene, da tenker jeg liksom de store stjernene er. Det var ikke noen poeng for meg å spille fortest. Det finnes nok mennesker som spiller fortere enn meg nå, men og ikke så spesielt teknisk heller. Jeg er mest interessert i å spille fra hjertet og lage gode sanger. Men litt competition er det. Det blir jo som i skiskyting og sånn. Jeg synes jo det er topp å være i toppform, altså. Og så kunne vise folk noen triks. Ja, det, altså, nå tenker jeg sånn, det er 5 år siden det kom en TNT-plate. Mhm. Og så er dere ute med en nå, som har fått kjempekritikker. Ja. Og så kommer... det er ikke lov. Er ikke det lov? Det er NRK. Shit. Og så... Nei, så kommer... men likevel, i løpet av disse 5 årene, så har jo kommet folk fra hele verden til Toten, der hvor du bor. Ja, de tror visst at jeg kanskje er død, da. Men det er ikke alle gitarister som er død. Selv om det har blitt en del, da, gjennom årets løp. Så kommer det folk fra Japan, USA, hele verden, egentlig. Og legger en mynt i fontena mi, og så får hilse på det. Så jeg setter veldig pris på hoffet mitt, sånn sett, da. Men du bor på et småbruk eller sånt, gjør du? Ja, jeg bor ute i skogen, valgte et liv i naturen. Har du dyr og sånt, eller? Da ikke, men jeg har bevisst prøvd å unngå de 3 stygge ellene, og det er lydforurensning, lysforurensning, og hva var det den tredje? Love. Ok, ja, nei, det er best å snurre. Men har du... Og da tar du disse folka imot, og det er... På kaffe. Ikke kaffe, de får lov å hilse på. Jeg spør deg, når begynte du å spille gitar? Jeg begynte når jeg var 12. Fikk jeg en gitar av bestemora mi, og så begynte jeg å... Jeg vokste jo opp i det sosialistisk-kommunistiske Norge. Det var ikke så mye gitarkurs da. Det var Lillebjørn Nilsens gitarbok. Nå var jo mora mi veldig oppsatt på, egentlig fra jeg var ganske ung, at håret kunne få gro, da. Håret er sjelens antenne, så er det der du tar inn... Ja. Får du meg en melding? Hæ? Ja. Men jeg vet ikke, jeg har lyst til at du skal få inn gitaren din her nå. Dere skal jo spille for oss etterpå, men hvis du kunne bare vise oss litt sånn hva du øvde på, hva du har lært deg. Fordi at... Ja. Ja. Altså, jeg tror, hvis du på en måte bestemmer deg for å imponere mora mi nå. Imponere mora di? Da ville jeg ville begynt sånn, ja. Har vi lyd her, eller? Jeg ville begynt sånn, ja. Også spilt rett og slett sidelengs, da. Eller ville jeg spilt kanskje noe sånn? Eller jeg ville... Gitar er mye forskjellig teknik. Jeg ville kanskje spilt den veien, ikke sant? Eller ville spilt kanskje sånn. Og sånne ting. Det er jo fantastisk. Er det bare fingerøvelser, eller ligger det bare å øve seg på å gjøre det veldig raskt, eller hva er det du... Ja, det er vel mer enn 80 ting, altså. Når du øver, så...
Det er mer en attitude, altså. Ja, okay. Det, det er ikke noe sånn du sitter og spiller... Jeg kunne hatt veldig mye attitude, men jeg ville ikke fått det her i kveld, altså. Ja, sånne marsjingrevers, så vi måler bare attitude, altså. Jeg kan jo vise en teknikk som, er, som man kaller marsjingreverteknikken, som visst nok oppfinner av meg. Oi, så beskjeden. Jeg tror det var Prøysen som gjorde det i fylla på Hedmarken en gang på... Det er marsjingen der. Det er et stykke fra Frelsesarmeen. Den musikken er, den er litt annerledes. Ja, litt, men det, det finnes jo avarter holdt jeg på å si, der også. Av rock og alt mulig. Sånn at, det var vel William Booth som sa «Why should the devil have all good music» en gang i tiden. Og sånn at Ronny hadde nok fått en fin plass i arméen han. Vi skal gjøre et litt eksperiment her, for vi har en tuba til deg, mener jeg. Så skal vi... Det er viktig. Det er viktig å si nå at altså, du har ikke spilt nå på tuba på 15 år eller noe sånt nå. Nei. Men da spilte du tuba. Ja. Jeg husker at jeg var på en engelsk musikkskole en gang og hadde kjøpt meg ny tuba og var inne og prøvespilte. Så sier han som hadde audition at han, «It's a nice instrument you have there». «Yes», sier jeg stolt som en hane. «Listen to the others and you will have a good week». Så det var nivået det lå på, ja vel. Men nå, nå får du litt hjelp av tekker, og jeg kan se det prøve. Går det an? Bare at du ligger altså, litt sånn... Altså, vi har startet nytt band i noe fri rettshjelp, AS. Ronny og Brynjar, R&B. Ja. Ja, ok. Er vi klar da? Nei, det fikser vi godt. Skal vi det? Ja. Kom igjen, få litt hjelp her da! Let's go.